Welcome to the Game Guiders. Åh, dette er Adrian, og vi er kommet til Mission 11, Hitman Absolution. Dette er Dexter Industries der, og vi sitter direkt fra Nightmare Seeds hjemmestudio. Alright. Hvem har jeg med meg her? Nightmare får du inn, eller Thor? Kanon, er Thor med hammeren, eller? Ja, ja, selvfølgelig. Dette er Adrian med slegga. Da er vi to med et våpen til Mass Destruction. Vi er i gang her. Ja, hva skal vi si? Du er vanligvis mer som professional goal. Ja, du? Jeg snakker litt kanskje litt for mye alvorlig, kanskje. Jeg tenkte jo på hvilken vanskelighetsgrad du spiller på Hitman Absolution. Ja, professional player jeg spiller på hvis jeg skal ha litt... det skal være litt vanskeligere, da. Men jeg har prøvd det på Purist, som du spiller på, og det er jo gøy. Selvfølgelig er det jævlig vanskelig også da, som du ser Adrian spiller på, så ser det jævlig lett ut, men det er det jo ikke. Det kan jo du forklare alt om. Men det er godt noen har forståelse for all den tiden jeg bruker, for da kommer det ikke snart en video snart, kommer det ikke av. Det er veldig hyggelig at dere spør etter nye videoer, men det er kult du nevner det, fordi det ligger mange, mange timer med jobbing bak for å finne en vei som fungerer, da, for å si det sånn. Absolutt, absolutt. Så og det vi ser her da, det er jo det at jeg ikke bare prøver å finne den beste veien, men jeg prøver også å gjøre det ganske raskt, fordi jeg ser for meg at hvis jeg vil ha svar på et spørsmål angående et mission, så spoler jeg mange ganger bare ut til den plassen hvor det er. Ja, ja. Fordi jeg selvfølgelig også prøver å holde det til sånn at folk synes det er underholdende å se på, bare for å se på det også. Ja, ja. Men også at det er også til en hjelp for folk, forstår du mener, en slags guide. Sånn som du ser, nå er det jo jæklig vanskelig, fordi alt er jo timing. Som jeg husker når du var der, fordi du recorder dette live. Altså, dette her du ser på nå, recorder du live mens jeg så på. Ja, jo, faktisk det. Det var litt interessant, fordi jeg hadde øvd inn hele ruta. Du hadde det. Og så kom jeg opp hit, så teipet vi det vel. Det var bare en gang jeg måtte restarte et checkpoint. Ja, for du ble spottet rett bak der. Ja, det var der, ja. Mm. Ellers gikk det på first try. Men det beviser bare at når man har gangen i det, så er det ikke så vanskelig. Du vet ikke hva du skal gjøre, men sånn er det vel med det allermeste, er det ikke det? Jo, sånn er det med commentary, så. Det er det. Så, men her ser vi da vårt, hvor vi får vår første disguise da, og nå blir jo alt litt lettere, for når du er suit only, spesielt på Purist, så sniffer de blod, nye zoomkrest, det lukter krystemens blod, eller det er hitmens blod, eller hva den er for noe. Uansett, vi tar uniformen hans her, hjemme og kroppen, og her ligger evidensen. Du er ikke alltid så hypp på å hente de evidensene. Nei, faen, det blir så vanskelig, jeg tror. Jeg må ha alt så is i at jeg kunne fått ting som jeg vet på sølvfat, da hadde jeg vært fornøyd. Men du er jo en av de beste kommentarene der ute på det du driver på med. Vi har jo to veldig forskjellige kanaler med deg. Ja, vi har det. Du har en plass hvor du deler ting. Jeg har ikke delt så mye. Nei. Jeg kan godt bryte inn og si det med en gang nå. Vi er også i gang med en video på din kanal, Thor. Ja, det skal bli gøy. Og da skal vi slippe oss litt løs, skal vi ikke det? Jo, bryte noen. Da lager vi en kul gameplay, og da skal dere faktisk, ja, jeg skal ikke røpe det nå, men jeg skal få se at... Thor nevner her at han ikke er så rå på Hitman på Purist. Jeg skal vise deg at det finnes veldig mange ting faktisk jeg ikke kan også. Det vil du få se i den videoen, men nok om det. Ja. La oss fokusere på walkthroughen at hand, dere. Da er vi på andre checkpoint. Ja. Og her tok ikke du evidensen heller, så derfor så hoppet du over litt ting her. Hva stemmer det? Ja, jeg pleide å ta strømmen der, sant? De ja, riktig. Det gjorde jeg også i begynnelsen. For det er en veldig fin måte å gjøre det på, men jeg fant ut at faktisk så er dette like lett det jeg gjør nå. Jeg la kanskje ikke merke til det, vi prater jo så mye, vet du, men vi hadde jo plukket opp det der skruhjernet der når vi tok den vakta. For at jeg skal, og nå har jeg det klart måte, og så bruke som distraction her sånn. For at når de snur seg den veien, så kan jeg bare plukke evidensen sånn, og så klatre over her. Det er veldig enkelt. Ja, det er det. Det er faktisk ikke vanskelig heller. Nei. Nei, det ser veldig lett ut, og det kan... Det er lett også. Faktisk. Og så rev vi med meg en distraction til, og nå skal vi faktisk vente litt på en vakt her. Vi må vente litt noen ganger, for jeg hater å vente. Jeg er faktisk en forferdelig utålmodig kar, for det er mer tålmodig til å gjøre ting om igjen, men stå og vente på ting, det hater jeg. Ja, så her speeder jeg opp den praten med å slenge den bort sånn, og da snur jeg til, da kan vi krype inn hit, og så bruke instinkt den siste biten her. Ja. Jeg bruker mye instinkt når en har det tilgjengelig. I de første missionene så har man nesten ikke instinkt på Purist, men etter hvert så utvikler du sånne specializations, for det vi får jo, eller gjør jo alt på høyeste rating, så da får man sånne unlocks. Og jeg ser ikke noe problem, jeg kaller ikke det jukse det, nei, men det er jo en ability vi har. Det er jo akkurat det, det er jo i spillet for det skal brukes, ikke sant? Du må jo kunne bruke det. Ikke sant?
Og da vi på... Checkpoint 3, ikke det? Jo, stemmer. Ja, jo. Og her det egentlig bare masse løping, klatring og tull og tøys, egentlig. Det veldig mye det her. Jeg synes faktisk det utrolig irriterende her, fordi at den her klatring-greia her jo kjempelett. Mm. Men dilemmaet det at det som vanskelig kommer rett etter klatringa. Ja, ikke sant? Ikke så dør da, så må du gjøre på nytt. Ja, så må jeg liksom gjøre den samme klatringen om igjen og om igjen. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg drev å klatre her, men det jeg kan her ute, for det sånn. Ja, ja, ja. Men igjen så kommer jo det dilemmaet der med at hopper du over evidensen, så er det en del lettere å komme igjennom her. Ja, det stemmer. Jeg husker jeg gikk med Vill der. Gikk du Vill, ja? Ja, jeg husker det. For jeg synes alle får så likt. Også, og så hadde jeg støttet på en vaktdekker selvfølgelig. Det var fint. Ja, men det er sant. Men her ligger evidensen. Mm. Og hvis du hører etter, så hører du den. Og akkurat i det du blir oppdaget, nesten blir oppdaget, så tar jeg instinkten, så bruker jeg den til jeg kommer akkurat rundt i hjørnet du så, og så løper jeg den siste lille biten. Mm. Da, for vi må ha, vi må spare så mye instinkt vi kan. Ja. For litt senere nå. Bruk så lite som mulig. Riktig, for at når vi kommer litt senere nå, så er vi jo veldig mye vakter der vi må igjennom. Det stemmer. Og det et himmel mareritt hvis vi skal stå og vente på at de blir ferdig med å prate. Ja. Men det kommer vi til. Der kommer mitt navn i bildet. Ja, det kommer det. Det Nightmare. Mm-hmm. For the win, faktisk. Ja. For the lose. For the lose, ja. Ok, her er det jo bare å følge etter disse folka. Ikke gå så nærme som mulig. Ikke gå så nærme at de snur seg, selvfølgelig. Nei, tenk deg hvis det var sånn at de plutselig bare random snutte seg og så seg tilbake sånn. Hæ? Oi faen, jeg glemte røyken liksom. Å nei, jeg oppdaget. Da hadde jeg blitt sur. Ja, jeg hadde blitt sur. Tenk til å la inn det sånn 1 av 30, så snudde de seg. Bare for å fucke med deg sånn. Yes, jeg kommer så langt. Høy, nei. Ok, nå kommer vi til punktet vi skal bruke instinkt. Og det gjør du. I det du kommer til å gjøre noe sånn, så er det bare å ta instinkt og ikke plundre rundt her, altså. Her er det bare å komme seg rundt. Og du ser nå hvor lite det er magien er. Der er vi av til å finne instinkt, og da er vi akkurat safe. Så det går akkurat. Men det holder jo det. Ja da. Og så distrekter jeg de to der, for som sagt, jeg hater å vente på ting. Så her bare speeder opp den samtalen og får litt til å bli ferdig med å prate, så jeg kan komme videre. Bak her så er det jo en viktig ting. Ja, her er viktig. Det her gjorde jeg tabben, så jeg måtte jo hele dritten om på nytt. Mm. For du kan ikke gå tilbake og bare loade et checkpoint, du må loade hele skiten. Du må ned her i trappa og få Restore Power-objektivet opp. Ja, det stemmer. Og så, og det må du gjøre før du står på strømmen her, ellers får du jo faktisk ikke Shadow. Nei, det er vel sånn at du aktiverer checkpointet, sånn at du kan faktisk gjøre det. Og hvis ikke, så du kan gjøre det, men du får det ikke som et objektiv. Ja. Det blir ikke registrert som at du har gjort objektivet ditt. Og dermed så får du et objektiv mindre løst. Mm, ja. Og da får du ikke Shadow, da får du Specialist på det eller sånt. Mm. Men det var det. Da var mission 3, nei, hva jeg sier, checkpoint Charlie, holdt jeg på å si. Checkpoint 3 over. Ja. Vi da på Delta 4. Mm. Og her er jo bare, det er jo egentlig snikemission hele greia. Det er jo egentlig det. Det er ikke så mye dreping du kan se. Nei, og her kommer mitt favoritt opp, men jeg må bare plukke det opp. Selvfølgelig. Sniper-rifle med lyddemper. Da, nå snakker vi. Det tar jeg bare med meg, fordi at hvis jeg fucker det opp, så går jeg i hvert fall ut med Blades of Glory. Da går jeg bare beina mokk med den der sniper-rifle. Og du kan jo også plukke opp maskingeværet her og gå fullstendig bananas. Det er masse vakter og masse gøy. Så jeg anbefaler det, uansett, hvis dere prøver å gjøre dette på Shadow, ta med deg sniper-rifla i tilfelle ting går til helvete. Du gjør det. Gjør det. Ja. Ok, og her er det jo bare labbe, så lenge du treffer riktig timing. Mm. Og nå er det... Du legger merke til det, når du er i vaktuniform, så kan du bare løpe forbi folk i sneak-mode. Mm, stemmer. Det tok meg noen mission før jeg skjønte det. Men du ser det, ingen som hører deg om du løper i sneak mode så lenge du har, så ikke du er i suit da, for det fungerer dårlig. Her velger du en litt annen rute enn det jeg pleier å ta. Jeg pleier å gå inn i det huset som du ser der. Du går an og klatter i det, og så pleier jeg å kle meg ut som en sånn sivil. Ja. Fordi det vil ikke vaktene gjøre noe. Nei. Så pleier jeg å snike meg hen til en sånn fyr i en eller slags form for suit, og så pleier jeg å ta klærne hans, og så går jeg bare rett inn i der du skal. Men, ja, det er en fiffig måte å gjøre det på det, da. Fungerer den? Ja, gjør det. Det tar litt lengre tid, men det går. Ja, men det kan være litt lettere, vet ikke. Ja, den er veldig lett, faktisk. Ja, men det jeg gjør da, det jeg liker å prøve å gjøre litt fortere, vet du. Ja, ikke sant. Du kjenner jo meg. Og vanskelig, ikke glem det. Ja, men det er ikke så vanskelig når du først... Nei, selvfølgelig ikke. Ja, men det er kanskje vanskelig å finne ut, da. Ja, det er det. Ja. Men det jeg gjør da, jeg plukker med den radioen, jeg vet ikke om dere la merke til det der, men jeg plukker opp en radio, den trenger vi nå. For når vi kommer ned her nå, så skal vi da plassere radioen her. Perfekt distraction for... Slå på den radioen da, og så løper jeg hen og får plukket med seg den skiftnøyden, for vi trenger den i senere missionet.
Og det som skjer nå imens, så det en vakt som kommer og går hans. Og det den vakta som, som står og, med en dør der henne, som vi trenger å... Og, det egentlig den eneste vakt vi trenger å bli kvitt. Ja, ja. Og så går vi gjennom hele bygget, på en litt annen måte enn det du gjorde da. Ja, ja. For meg så det no harm, ingenting. Nei, ikke sant. Og så det jo... Ja, hun nydelig, hun der vi skanker der borte. Veldig lekker. I'm going for a smoke, doll. Og genialt. Fy faen, ass. Det var litt et nickname for det. Nei, nå skal jeg ikke si noe stygt om overvektige, hverken kvinner eller menn. Nå skal vi passe oss litt her, Tor. Ja, ja. Vi har en del viewere til sammen, så vi må kanskje være litt opp på hva vi sier. Ok, nå vi helt på slutten. Nå det bare å distracte et par vakter her nå. For igjen, evidence jo alltid etter evidence, og derfor så skal du bare gå ut nå, så kan du ha gjort det, men vi trenger den evidenceen her. Og på høyre side der, så det en vakt som passer på at ikke du ikke ser, ser deg da. Du vet det minene som ligger inne I... Ja. Jeg pleier... Altså, en gang så gikk jeg forbi den, så klarte jeg å detonere den, så at den eksploderte, husker jeg. Og det var uheld. Åja! Hvordan gikk det da? Noen som døde, eller? Ja, noen som døde. Ja, ja. Shit, au. Jeg ble ikke tatt da, men... You win some, you lose some, eh? Ok, men det har ikke vi gjort I dette, denne walkthroughs for The Game Guiders. Vi jo opptatt av høyest rating ja. Og raskest mulig måte å gjøre på. Mm-hmm. Og som du så, brukte instinkt helt til døra. Hvis du avslutter den litt for tidlig, så kan du risikere å bli spottet, det I hvert fall blitt. Ja, vær litt forsiktig. Ja. Men det var det, altså! Men du, dette var utrolig morsomt. Ja, Shadow og greier, det... Ja, ja, ja. Det var utrolig hyggelig å ha deg med som commentary. Ja, dette her må vi gjøre ofte, altså. Det vi skulle nesten bare gjort det hele tiden. Ja. Men dere, håper dere vil ha en fortsatt strålende dag, og vi sier peace out fra Thor og Adrian. Ha det bra! Heidå!